Ja, president. Regjeringen må være glad for at de har KrF og Venstre for å minne seg om å forstå og foreslå tiltak for å forsterke klimaforliket. Vi er veldig utålmodige. I tidligere svar til meg angående en klimalov, så svarte statsråden at man skal vurdere hensiktsmessigheten av en slik lov. Ja, KrF har gjentatt i gang stilt samme spørsmål til tidligere rød-grønn regjering og fikk samme svar som vi nå har fått i dag. Vi har større forventninger. Dette arbeidet her burde starte i 2012, og spørsmålet mitt er, hvor lenge skal vi vente, statsråd? Statsråd Sundtoft. President, jeg har sagt at vi utreder dette. Jeg har ikke noe dato nå for når jeg kan komme tilbake til Stortinget. Jeg merker meg Stortingets utålmodighet på dette her, men KrF er vel enig om at mens vi utreder, så er det viktig at vi sammen jobber for å forsterke klimaforliket.